Foundation i dag. Er du klar? Ja. Ja. Okay, skal vi ta den her i hele ansiktslinjen? Ja. For å gjøre det litt lettere for Andrine, så tror jeg vi tar foundation min opp igjen sånn her. Det blir litt forskjellig farger, derfor jeg hadde litt gammel blandet med litt mørkere foundation oppi der på før. Det blir litt sånn lysere og mørkere noen til der. Og så skal vi dra det ut med den, ok? Ja. Ok, skal du dra litt ut her da, med den? Ja. Fint. Blir det fint? Ja, det ble en veldig spontan video liksom. Vi bare fant det på noe, for vi gikk opp hit. Så tar du, jeg kommer til å si hva jeg skal gjøre hele tiden da, for vi prøver å gjøre det som best mulig. Ta litt her da. Ja, sånn ja. Sånn. Liana bråker veldig mye i bakgrunnen, sorry for det. Sånn, og så har vi nok der, da må vi smøre litt, nok der. Ta litt i panna. Jeg skulle egentlig ikke speil og se på det til slutt, men jeg tror hun trenger litt hjelp. Ja, jeg vet ikke hvordan det blir, men jeg hjelper henne, for det er ikke noe gøy hvis jeg ikke får hjelp, for jeg vil ikke at sminket mitt skal bli ødelagt, og at du skal ha den vanlige klærne mine. Å, litt her. Så, skal vi dra litt ut med den her? Nei. Jo, vi må dra litt ut med den her, og så kan du bruke denne her. Ja. Dra litt ut her, og blande det ut litt. Og så, Flynn. Feil side, da. Vi har masse nok sånn, sånn, det holder, okay. Det holder. Annen, det holder. Sånn, ja. Sånn. Nei, nå har vi masse nok sånn. Sånn, også med. Nei, nå skal vi ta noe annet. Hæ? Nå skal vi bruke sånn. Ja. ikke, det er under øynene. Hæ? Ja. Det er sånn. Oi, nei, den trenger jo ikke deg. Kjempebra. Sånn. Så, og så litt, og så blande ut med den. Kjempebra. Du er kjempeflink til den, Anne. Give a five. Yeah. Ok. Også med. Er du ferdig med den? Nei. Ikke ferdig nå. Sånn, ja. Og da blir den av denne. Så er det denne. Vi hopper over baking, for jeg tror det blir litt sånn krevende. Vi må ha noe på botten. Krevende for hun. Vi da tar litt sånn enkelt greit. Jeg tror ikke dette blir noe bra. Det ser veldig ujevnt og ublandet ut. Veldig sånn, og sånn fondinuslene. Altså, du må ta sånn i hele ansiktet. Sånn, nå er det nok, nå er det nok. Nå er det nok, nå er det nok, nå er det nok, Andrine. Nei. Jo. Du trenger ikke så mye om gangen. Ok, nå så skal vi... Skal vi ta bronzer nå? Ja. Ja. Og det skal der. Og så ferdig. Og så litt i panna. Sånn, nå nok, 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 nok. Ikke helt, bare i panna sånn da. Andrine er jo naturtalent. Skal vi ha litt sånn rosa i kinnet? Ja! Ja! Nydelig. Begge kinnet da, du må ta det på begge kinnet. Nei. Var dette gøy, Andrine? Jo, det var. Var det kjempegøy? Ja. Så... Er det nok nå? Nei. Nei? Sånn. Skal vi ha på sånn at vi skinner? Ja. Skinner! Og se på den her. Hva er det for noe? Hjerte. Og så tar du her, på nesen. Sånn ja, sånn ja. Og så her. Ok. Ikke der, men der. Sånn ja, og så andre siden nå. Sånn. Sånn ja. Vi tar litt feilestene, men vi liker å ha litt alt i hele ansiktet, ikke sant? Ja. Yeah. Skal vi ta øyenbryn og male her? Ja. Ja? Nå så skal vi ta øyenbryn. Dette blir en veldig rask video, fordi det er ikke noe sånn detaljert at det rekker å forklare så mye. Nå så skal hun få lov til å ta på øyenbrynene mine. Ah, skal du ta på andre også? Sånn, masse nok. Liana, var det fin nå?
Og så må jeg børste gjennom bryna. Ja. Og så, sånn. Ferdig med den. Ok, hva er neste nå da? Vaselinefilm. Skal du spaye sånn her? Nei, skal vi ta øyenskygge? Ja. På øynene? Ja. Ja. Da så skal vi bruke øyenskyggepalettet mitt. Det er helt nytt. Akkurat skjønt et annet ut. Da håper jeg at hun ikke ødelegger det. Hvilken farge vil Andrine bruke? Lilla. Skal du bruke lilla? Ja. Da skal vi bruke lilla. Mm. Og så litt mer, ja. Sånn nok, masse nok. Og så andre igjen. Oi. Og den. Ja, skal du, men du må ta lilla på det jeg gjør, da. Å ja, nei, da tar vi den. Sånn, masse nok. Trenger ikke så mye, skjønner du? Det er oransje. Mm. Oransje. Skal du ha oransje? Altså, hun bruker jo like mye øyenskygge som jeg kunne brukt på ti... Oi, på ti luks. Nok øyenskygge. Jeg må glemme. Ok, skal du spraye sånn her i ansiktet til Line? Ja. Skal Celine gjøre? Ja. Skal vi ta på øyenvippene? Mascara? Ja. Nå kommer vi ut og ødelegger øyenvippene mine. Hvor mange år er du? To år. Hun er to år. Ikke der, men på de der. Eller bare på øyelukken. Hva andre gjør da? På øyevippene. Eller krisen. Ok, på leppene da. Hva skal Celine bruke på leppene? Skal Celine bruke den? Ja. Hele leppen da. Vaseline fin nå? Her. Kan du løpe kos? Åh, kjønnsyn. Var det gøy å sminke, Celine? Ja. Ja? Har du lyst til å sminke deg selv? Ja. Skal du ta på sånn på leppene? Ja. Ta på leppene dine da. Oi, oi, oi. Sånn. Har vi nok nå? Begge det kommer til å se dårlig ut. Var du fin, Andrine? Ja. Jeg ser det ut. Jeg er med. Skal du med? Og så må vi ha med. Mm. Sånn. Så, vi håper dere synes det var gøy å se på. Veldig spontan, ganske dårlig video. Det er alle verden sammen med. Hæ? Det kan stå med... Orange! Ja, vi håper dere synes det var gøy å se på. Og at dere synes sminkelukken ble fin. Ble Celine fin? Ja. Så vi håper dere synes det var gøy å se på at Andrine sminket meg, selv om det kanskje ikke var verdens beste video, men ja. Ha det!